Hei! Nå skal jeg løse oppgave i Google Reknark. Her har jeg allerede gitt et navn til dette Reknarket her, oppgave 1.8. Og her ser du den oppgaven. Det handler om Daniel som har 27% i skattetrekk. Bruttolønna er 5800 kroner, så skal vi finne nettolønna. Da går det an å skrive en sånn ørlita overskrift her. Sånn. Bare så vi vet hva det handler om. Og så setter jeg opp brutto. Trykk enter, så hopper du til cellen nedom. Skatt, og så skal jeg ha nettolønn under der igjen. Bruttolønna, da puttes inn det tallet, skulle være 5800 kroner. Skatt, det var 27%, men jeg må vite hvor mange kroner i skatt det er, så jeg må rekne ut det. Da går det an å skrive skatteprosenten bak her, for eksempel. 27%, og så bruker jeg den cellen til å rekne det ut. Eller, jeg kan høyreklikke der borte, sette ned rad til, og så skriver jeg skatteprosent der. Og så putter den inn dit. Det må gå. Og så rekner jeg ut under. Da trenger jeg ikke denne. Det er bare to forskjellige måter å føre på. Du velger selv hva du vil gjøre. Begge deler er riktig. Skatt i kroner, det er 27% av 5800 kroner. Og bruttolønna. Da er det som med alt annet jeg rekner. Du starter med er lik. Så klikker du på den du skal rekne prosenten av. Gange, det er stjernetegn altså. Så klikker du på det du skal gange med, 27%. Enter, og der er skatten. Nettolønn, det du setter med da, start med lik, og så er det bruttolønn minus skatt. Sånn. Da er det ferdig løst oppgave, enkelt og greit. Så skal du pynte litt grann og få til å se fint og ryddig ut. Da kan du dra ut her sånn at du får med hele ordet, for eksempel. Hvis du vil, så kan du legge på litt bakgrunnsfarge og annet sånn pynt, men det er ikke strengt tatt nødvendig. Det er ferdig nå. Enkelt og greit. Sånn, oppgave 1.8, så er det å passe på at den hamner i riktig mappe ut på disken din, Google Disk. Og hvis du nå skal gjøre en ny oppgave, for eksempel oppgave 1.9 i tillegg, så er det veldig greit å ta den på et nytt ark. Da går du her ned, trykker pluss, og så får du opp et nytt ark. Og da er det i samme dokument, egentlig samme reknarkfilen. Så hvis du skal for eksempel gjøre to oppgaver i lekse, og levere inn det til læreren en plass, så er det veldig greit å gjøre to oppgavene på to forskjellige ark, men da i samme fil. Så du slipper å levere inn mange forskjellige filer og mange forskjellige reknark. Så er det bare å gjøre neste oppgave her. Da er det et nytt reknark per oppgave. Det er veldig ryddig og oversiktlig og fint. Lykke til!